Er det den du har lyst på? Er det den du har lyst på? Nei. Har du lyst på den? Nei. Sitt. Vær så god. Er det ubehagelig til mor står opp i trynet ditt og filmer? Buddha, er det godt? Buddha? Hvor er du, Fjolle? Så godt! Han skal knapre det der i seg. Det er sikkert seikt som faen. Vær så rett, jeg tror det er noe av det beste han vet, da. Var det godt?